Et nytt spill ute exclusively på Nintendo Switch, men Disney Illusion Island bra? Og dette noe du bør plukke opp? Vel, det akkurat det vi skal finne ut av. Dette et spill jeg har sett frem til, så let's get to it! Illusion Island det nyeste Mickey Mouse-spillet til Disney, featuring Mickey, Minnie, Donald og Langbein som playable characters. Dette et plattformspill med cutscenes som lagd som det tatt rett ut av en Disney-tegnefilm, noe som hjelper å gjøre det både charming, godsende og morsomme. Artstylen akkurat det samme som The Wonderful World of Mickey Mouse, som Disneys nyeste take på Mickey og Co. Spillet tar plass i Monarch, som Mickey og Co har møttes etter å ha fått et kart som de tror de har fått fra hverandre for å ha en piknik. Der møter de på en Håkon, en godsinn liten skapning som setter Mickey og vennene hans på et oppdrag å explore og finne 3 magiske bøker som på mystisk vis har blitt stjålet fra hokusene. Now, as long as the books are in place upon these shelves, prosperity reigns for the people of Monarch. Hang on! The books are gone! Spillet har lignende navn til tidligere Mickey Mouse-spill, som Castle, Legends og Land of Illusion. Spillet kan på mange måter minnes om en mix av Shantae and the Seven Sirens og Rayman Legends. I Shantaes case det måten mappet bygget på, mens for Rayman det måten spillet fungerer siden det kan minnes veldig. Alle karakterene spilles på nøyaktig samme måte, og du kan gå gjennom spillet med en venn og ha samme moveset. Selvfølgelig det noe som skiller dem, og det hvilke utstyr de bruker til de forskjellige ting. Enten det walljumping, eller å svømme. Dette også det første Mickey Mouse-spillet siden, jeg vil si siden Epic Mickey-spillene, men det kan ha vært et spill imellom som jeg ikke vet om, dersom du ikke teller med Kingdom Hearts-spillene, selvfølgelig. Men dette et fantastisk spill. Enda det litt enkelt, så det fremdeles veldig morsomt, og cutscenes like morsomme som de klassiske Mickey Mouse-filmene du så på som liten, med bra acting og velbalansert humor som alle kan like. Nå, med det sagt så ikke spillet perfekt. For eksempel, det tar veldig lang tid før fast travel blir available. Ja, det noen steder her og der som kan lede fra et sted på mappet til en annen plass, som vanligvis vil ta veldig lang tid å komme seg til for fot. Men når fast travel endelig blir available, så det mye lettere å komme seg fra A til Å. Det bare synd det tar så lang tid før du kan bruke det, ettersom det var veldig mange ganger i spillet hvor jeg lengtet veldig etter fast travel. I hvert fall når spillet vil at du skal gå fra der du til et sted som veldig langt unna. Jeg nevnte også tidligere at spillet kan bli veldig enkelt, og det stemmer veldig mye når det kommer til boss fights, som noe av det letteste jeg har prøvd, med mindre du veldig dårlig i platforming. Og det jeg alltid vil si om boss fights, for det bedre jo mindre du vet om dem. Det hadde vært fint å se mer av en challenge. Den eneste måten du kan få mer challenge hvis du starter med 1 hjerte i stedet for 3. Og jeg har hørt at du får en ekstra challenge hvis du klarer å kollekte alt sammen i spillet. Du får en ekstra mode som hvis du dør, så kan du ikke lenger accesse den safe-file, har jeg hørt. Musikken i spillet veldig rolig og koselig å høre på, og det noen tunes som minnes veldig, i hvert fall for meg, om musikken i Kingdom Hearts. Hvor minst en fikk meg til å få Kingdom Hearts-vibes og tenke at dette høres ut som noe som kunne vært brukt i en Disney-verden innenfor et av de spillene. Jeg vil si det koselig nok til å rett og slett ha det på i bakgrunnen mens du gjør andre ting som bare masse stas. Og ja, det også noen moments her og der som kan minnes litt om Disney's Steamboat Willie, som for dere som ikke vet, var Disneys første animasjon med Mickey Mouse som kom ut i 1928. Og det veldig nice
at de vil representere noe som er så gammelt, men fremdeles veldig morsomt å se i dag. Så dersom du har sjansen, ta en titt på den. Steamboat Willie har blitt reference mange ganger før, til og med i spill som Kingdom Hearts 2. What you folks beef with me anyway? Who are you? You new around here? Hvor det er en egen verden basert på den. How do you like that? Mickey Mania. You look awfully familiar. Ooh. Og til og med Epic Mickey-spillene. Spillet har også en tonn av collectibles, enten det er disse røde kortene, som represents alt fra Disney-historien, hidden Mickey Mouse-symboler som også kan bli funnet overalt, hvor du, når du har kamera, kan ta bilder av, hvor Mickey og co. rett og slett tar en selfie foran dem. Dette er virkelig et fun adventure for hele familien og med venner. Jeg har ikke prøvd det i multiplayer personlig, men jeg vet at du kan få figurer til å gi hverandre en klem, som for meg får meg til å like spillet enda mer. Så jeg vil si at dersom du leter etter et nytt spill og gamer på Switch, og er glad i Disneys Mickey og co., så er dette spill du ikke bør la gå fra deg. For dette er en blast fra begynnelsen til slutt.